tidlig her, så vi bare holde det teppet oppe her og går unna her. Ja, vel blåst, Mathilde Østensburg. Vi tar neste mann i løpet også, for det ingen ringere enn, ja, vi ser en bilde her, Lise Witt Skjelbred inn der fra Hemming. For en fart og for en kjøring, herlig. Og armen i været, det liker vi, yes! Ja, det var en nydelig kjørte der. Veldig morsomt. Armer i været burde vært mer av i Soaugen, men de jo litt eldre og kanskje ikke så entusiaster, men de kjører godt på ski, det ikke noe tvil om. Og Jenny Hannekam her, Bakkevold fra Aske, hun har gått inn på 55-65. Og så hadde vi dessverre en utkjøring nå på Frida Fosgaard fra København. Hun kom cirka halvveis. Ja, og i Hemsdalsløpet, plogen løper lykkes. Ja, her vi en utøver fra den fantastiske plogen skiklubb, Anna Eidhammer, over målstreken der med kjempeentusiasme og flott gjennomført løp der, Anna Eidhammer. Vi har hatt en did not start, Hedvig Elisabeth.